skal vi gjøre dette eksperimentet, så trenger vi lighter. Nei, det fyrst ikke sånn. Tenner jeg på. Til dette eksperimentet, så trenger du et glass som passer oppi et annet glass, og så trenger vi olje. Det vi skal prøve på, det er å få det glasset der oppi til å forsvinne. Og det skal jeg gjøre på denne måten. Han ble det opp! Det glasset jeg hadde, det har jo litt skrift på seg. Og den skriften, den ser vi fremdeles. Men glasset rundt, det virker nesten til å være helt borte. Grunnen til det, det er at når lys skinner inn her, gjennom denne flasken, så vil lyset, den vil oppføre seg akkurat helt likt i oljen, som i glasset. Lyset oppfører seg ikke likt i luft og i glass. Derfor så ser vi glasset når det er luft rundt glasset, men vi ser det ikke når det er olje rundt glasset. Da er vi klare for det siste eksperimentet i dag, og det er en gassballong. For å gjøre dette eksperimentet, så trenger vi inn et par ting. En ballong. Noe av tre ballongen oppå, sånn som denne glassvasen, eller en helt vanlig flaske, det fungerer også helt fint. Så trenger vi en flaske med eddik, og litt natron. Og hvis dere har det, så er det lov til å bruke en trakt, til å ikke søle så mye. Vi begynner med det vi skal ha ballongen oppå. Vi tar en liten trakt, hvis vi har det. Tar den oppi, så heller vi oppi litt eddik. Ja, litt. Så neste steg, litt sånn tricky av og til, det er å ta ballongen, og ta den andre takten, ta den opp i ballongen, det er kanskje litt rart, men dere skjønner snart hvorfor. Ja, det er happy. Så skal vi ta litt natron oppi der, uten det. Så heller litt av det oppi der. Så er det litt natron, dere kanskje ser det, men det er en god klump av natron oppi her. Så tar jeg på den her, ok, så får vi se. Så da prøver vi å tre på uten det. Nei, jeg tror at han er voksen. Er det noen voksne som kan... Jeg er hele et halvt år eldre enn deg. Sånn. Lykke til. Takk. Så da er det siste trikset. Ja, det er å gjøre dette. Wow! Det som jeg ikke sa, men som jeg gjorde, var å holde på ballongen. Sånn at han ikke flyr av og lager masse selv. Og det var gassballong. Og du kan lure på kanskje på hva som har skjedd oppi her. Så vi helte altså natron og eddik sammen, så danner det en gass som heter CO2, eller karbondioksid. Og den gassen danner så mye av at det ikke er nok plass inni gassbeholderen, eller i plassen deres. Så den går ut i ballongen i tillegg. Så blåser silo-passasjonen.